Dette blir fine greier. Resepsjon. Jeg tror de har ordnet rommet vår, da, så vi kommer inn her. Ja, det får vi håpe. Ja. Skal lukke opp døra til Bjørn? Ja, gjør det. Her blir det bra. Ja. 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 Vi setter den her. Da skal det bli godt å få ordnet seg her, da. Er det noen folk, da? Ja, der. Der, ja. Sånn. Ja. Tenk ikke at de kommer igjen. Hei, hei! Hei, god dag, god dag! Jeg lurer på om rommet vårt var ferdig. Ja, jeg er redd at dere kanskje er litt tidlig ute da, for det er jo... Ja, vi klukker nå. Vi er 3:10. Ja, vi var ikke meningen vi skulle komme på 4:00. Innsjekken er 3, men... Det er nok helt feil dato du har kommet på. Det er 14 dager for tidlig. Ja, jeg har vært bare med flere gavlinger på akkurat. Nei, men dag før da. Eller noe sånt, så har du... Ja, der er kaptein. Ja. Så har jeg den. Ja. Så har jeg den. Ja. Og så har jeg den. Vi har alt. Ja. Og så har vi det. Men hva er det vi har? Jeg tror dynamitten må bli ute. Hvis dere skal... Det er bare litt grann. Her, det kan vi nok ikke... Ja, men vi kan det. Her, altså. Ja, men det er kanskje. Kanskje kofferten skal... Ja vel. Vi har litt sånn... Gullgravesmøring. Nei, det... Det er olivenoil. Ja, kan det lukte på det? Olje, ja. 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 Det var skarp på olje, ja. Ja, nå er vi fra Tennessee. Nei, fra Tennessee. Ja. Ja. Du ordner at i dag gikk der vi. Ja. Men tar du imot? Jeg skal ikke. Tar du cash? Gull. Ja. Tar du cash gull, du? Kontanter. Kontanter? Ja. En gull for en kontant. Ja, men du tar kort. Men da blir dere her i 14 dager da. I 2 år. 2 år, ja. Det var lenge, du. Dette er en kjempesjobb for oss. Tror du ikke? Ja, det blir det nok. Tror du ikke jeg har? Jo, du, her har vi kort. Kan vi komme? Kan vi betale med dette, tror du? Totenkoppens venners medlemskort, det er gyldig. Så er gyldig? Ja. Ja, ok. Da, se der. Det er kjempe. Nei, vi har hatt de riktige kort da, skjønner du. Da var det mange gyldig, så lenge jeg da. Vi graver bare der vi må. Går ikke i ring, for i natten er vi rike på så mange andre ting. Og lukta den er gratis, i hvert fall inntil nå. At vi er millionærer, ja det må de da forstå.